Hei, velkommen til dyrehagen vår. Hei, takk. Dette stedet er veldig fint. Hyggelig å høre. Har du vært her før? Nei, dette er mitt første besøk. Så flott. Hva slags dyr liker du best? Jeg liker giraffer veldig godt. De er så høye. Ja, mange barn elsker giraffene våre. Giraffen her heter Marius. Så søtt navn. Hvor gammel er Marius? Han er 6 år gammel nå. Hva spiser giraffene om dagen? De spiser blader, frukt og grønnsaker. Har dere flere populære dyr i dyrehagen? Ja, løvene er også veldig populære. Folk liker å se dem hvile i solen. Har dere noen norske dyr også? Ja, vi har elg og ulv fra Norge. Elg er majestetiske dyr. Jeg har sett dem i skogen. Det er sant. Mange liker å se elgen her. Er det lov å mate dyrene? Nei, dessverre. Det er ikke lov for besøkende. Vi må passe på at dyrene får riktig mat. Forstår jeg. Er det noen dyrefôringsshow? Ja, hver dag 2:00 mater vi pingvinene. Pingviner er morsomme å se på. Ja, de svømmer veldig raskt. Hvilket dyr liker du best her? Jeg liker elefantene. De er smarte og snille. Har dere elefantbarn? Ja, vi har en elefantkalv som heter Nora. Så koselig. Kan jeg ta bilder av dyrene? Ja, det er lov, så lenge du ikke bruker blits. Tusen takk for praten. Jeg gleder meg til å se mer. Vær så god. Kos deg i dyrehagen og ha en fin dag. Hei! Så mange fargerike boder her i dag. Ja, det minner meg om barndommen min i Bergen. Virkelig? Jeg elsket å gå på tivoli som barn. Samme her. Favoritten min var sukkerspinn. Jeg også. Mamma kjøpte alltid sukkerspinn til meg. Husker du karusellene? Jeg ble alltid litt svimmel. Ja, jeg var litt redd for pariserhjulet. Men jeg torde alltid til slutt. Det høres ut som meg. Pappa måtte alltid sitte med meg. Syns du berg-og-dal-bane var gøy? Jeg syntes den var litt skummel, men veldig morsom. Broren min likte å vinne bamser i spillbodene. De spillene var vanskelige, men jeg vant en gang en liten bjørn. Jeg var så stolt hele den dagen. Kult, jeg vant bare små premier, som nøkkelringer. Det var spennende å prøve lykken. Ja, og alle lysene om kvelden var magiske. Jeg elsket lyden av musikk og latter fra folk. Min familie spiste alltid pølser og is når vi var på tivoli. Vi også, og candyfloss selvfølgelig. Noen ganger fikk jeg ballonger også. Ballonger er fine. Jeg mistet alltid min i vinden. Det er trist. Jeg pleide å knyte min fast til jakken. Har du noen morsomme minner fra tivoli? En gang klatret jeg feil og falt av en liten klatrevegg. Men heldigvis landet jeg på matten og lo bare. Heldig du ikke slo deg. Jeg snublet ofte da jeg løp i glede. Tror du tivoli føles like magisk nå som voksen? Det føles annerledes, men fortsatt veldig koselig. Jeg tror minnene gjør det ekstra spesielt. Enig, jeg blir alltid glad av å komme hit. Vil du kjøpe sukkerspinn sammen nå? Ja, det vil jeg gjerne. La oss gå. Hei, bilen min lager rare lyder. Kan du hjelpe? Hei, så klart Ingrid. La meg se under panseret. Tusen takk, Ola. Jeg er litt bekymret. Det er ingen grunn til bekymring. Når var siste service? Det var for 6 måneder siden, tror jeg.
Det er på tide med oljeskift og filterskift da. Må jeg bytte olje så ofte? Ja, for å holde motoren i god stand. Hvordan vet jeg når jeg skal bytte olje? Sjekk oljenivået hver måned. Skift olje årlig. Ok. Hva med bremser? De kjennes litt svake. Godt at du sier det. Jeg skal sjekke bremsene dine. Er det dyrt å fikse bremser? Det kommer an på hva som må gjøres. Ofte er det ikke dyrt. Hva skal jeg ellers passe på? Sjekk lufttrykket i dekkene en gang i måneden. Jeg har aldri gjort det før. Er det vanskelig? Nei, det er lett. Jeg kan vise deg hvordan. Det hadde vært fint. Trenger jeg spesialutstyr? Nei, de fleste bensinstasjoner har måler for lufttrykk. Flott. Hva med spylervæske? Fyll på spylervæske når det trengs, spesielt om vinteren. Er det viktig om vinteren? Ja, fordi det ofte er mye skitt og salt på veien. Bør jeg også vaske bilen ofte? Det er lurt, særlig om vinteren. Salt kan skade lakken. Skal jeg vaske undersiden også? Ja, det beskytter mot rust. Hvor ofte bør jeg skifte vindusviskere? Bytt dem en gang i året, helst før vinteren. Er det annet vedlikehold jeg bør vite om? Sjekk lysene jevnlig og bytt pærer om nødvendig. Takk, Ola. Nå føler jeg meg mye tryggere. Bare hyggelig, Ingrid. Si ifra hvis du trenger mer hjelp. Det skal jeg. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Hei, for en fin hage du har, Per. Takk, Kari. Jeg liker å jobbe i hagen. Jeg tenker på å starte en liten hage selv. Det er en god idé. Har du plantet noe før? Bare noen urter på kjøkkenet, men ikke ute. Det er en god start. Urter er enkle å stelle. Hvilke planter er lettest å holde for nybegynnere? Jeg anbefaler jordbær. De vokser lett og smaker godt. Jordbær høres supert ut. Hva med blomster? Ringblomst og solsikke er også veldig lettstelte. Kjempefint. Hvor ofte må jeg vanne dem? 2 ganger i uken er ofte nok, spesielt om våren. Det klarer jeg. Må de stå i sol hele dagen? Ja, de trives best med mye sol. Bra å vite. Hva slags jord bør jeg bruke? Vanlig plantejord fungerer bra for det meste. Har du noen tips mot ugress? Dekk jorden med bark eller gressklipp. Smart. Hva med hageverktøy? Trenger jeg mye? Nei, en liten spade og en vannkanne holder i starten. Takk, Per. Nå føler jeg meg mye tryggere. Bare hyggeligere, Kari. Husk å ha det gøy i hagen. Er det dyrt å kjøpe frø i Sandnes? Nei, de koster ikke mye. Hagesenteret har stort utvalg. Skal jeg så frøene nå, eller vente til sommeren? Du kan så dem nå, da får du blomster tidligere. Det passer fint. Jeg liker å se ting vokse tidlig. Ja, det er moro å følge med hver dag. Barnebarna mine kan kanskje hjelpe til. Det er en flott aktivitet for barn også. Takk for alle tipsene. Jeg gleder meg til å begynne. Bare spør hvis du trenger mer hjelp. Lykke til, Kari. Hei, Anna. Har du kjøpt noe på nettet i det siste? Hei, Erik. Ja, jeg bestilte klær på nettet i går. Å, spennende. Hvorfor handler du online? Det er veldig enkelt, og jeg slipper å gå til butikk. Jeg kan handle hjemme i stua med kaffen min. Det er sant, du sparer mye tid. Men noen ganger liker jeg å prøve klær først. Ja, det er en ulempe. Størrelsen kan være feil.
En gang fikk jeg en jakke som var for liten. Hva gjorde du da? Jeg måtte sende den tilbake, det tok lang tid. Retur kan være litt stressende, ja. Men det er ofte billigere å handle på nett. Ja, det finnes mange gode tilbud og salg. Har du noen gang blitt skuffet over kvaliteten? Ja, jeg bestilte sko, og de var ikke som bilde. De var også litt ubehagelige å bruke. Det er risiko, men jeg liker å lese vurderinger. Andre kunder skriver ofte nyttige kommentarer. Ja, jeg sjekker alltid stjerner før jeg kjøper noe. Liker du å handle elektronikk på nettet? Ja, det er ofte billigere. Jeg kjøpte PC-en min slik. Men jeg måtte vente i 4 dager på levering. 4 dager er ikke så ille, jeg har ventet lengre. Noen ganger kommer pakken fort, andre ganger sent. Sant. Jeg har fått pakker fra Oslo på 1 dag. Men til Bergen tok det nesten en uke. Hva handler du helst på nett? Jeg kjøper ofte bøker og sko, og du? Ofte elektronikk, men jeg liker å kjøpe gaver også. Online shopping er praktisk, men butikken har sin sjarm. Ja, men i dag koser vi oss i stua med netthandel. Hei, Ingrid! Har du prøvd meditasjon før? Hei, Lars. Nei, jeg har aldri prøvd det. Gjør du det? Ja, jeg begynte å meditere for et år siden. Oi, hvorfor startet du med det? Jeg hadde mye angst og følte meg ofte deprimert. En venn anbefalte meditasjon for å roe ned. Virker det bra? Får du det bedre nå? Ja, jeg føler meg mye roligere enn før. Så fint å høre. Hva gjør du når du mediterer? Jeg setter meg stille, lukker øynene og puster dypt. Noen ganger bruker jeg rolig musikk i bakgrunnen. Er det vanskelig å holde fokus? I begynnelsen var det vanskelig, men det blir lettere. Hvor lenge pleier du å meditere? Vanligvis 10–15 minutter hver morgen. Wow, det tar ikke så lang tid. Trenger jeg noe utstyr? Nei, du trenger bare et stille sted å sitte. Har du noen tips til en nybegynner? Start med korte økter og vær tålmodig med deg selv. Om tankene vandrer, bare fokuser på pusten igjen. Det høres enkelt ut. Tror du det kan hjelpe alle? Jeg tror de fleste kan få det bedre med meditasjon. Har du brukt noen apper eller videoer? Ja, jeg bruker en app som heter Headspace på norsk. Kult! Jeg har hørt om den appen før, faktisk. Det finnes også mange gratis videoer på YouTube. Hva føler du etter en god meditasjon? Jeg blir avslappet og tenker klarere resten av dagen. Det høres fristende ut, Lars. Jeg har ofte mye stress. Du bør prøve, vi kan meditere sammen en dag. Gjerne, kan vi starte i morgen tidlig her i stua? Ja, det passer fint for meg, 8:00 kanskje. Perfekt. Takk for at du deler, Lars. Bare hyggelig, Ingrid. Jeg gleder meg til i morgen. Hei, velkommen, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, jeg har det bra, takk. Litt vondt i ryggen. Jeg forstår. Jobber du mye foran en datamaskin? Ja, jeg sitter ofte på kontoret i Oslo. Hvor lenge sitter du vanligvis hver dag? Kanskje 8 timer, noen ganger mer. Det er ganske mye. Tar du pauser iblant? Ikke så ofte, jeg glemmer det noen ganger. Det er viktig å bevege seg litt i løpet av dagen. Ja, jeg vet det, men det er lett å glemme. Langvarig sitting kan gi stiv nakke og ryggsmerter.
Jeg kjenner det ofte i korsryggen og skuldrene. En god stol hjelper, men variasjon er viktigst. Har du noen gode tips til øvelser på jobben? Ja, prøv å reise deg opp hver time og gå litt. Du kan også strekke armene over hodet. Det høres enkelt ut. Jeg skal prøve det. Super. Husk å rulle skuldrene forsiktig bakover. Skal jeg gjøre det ofte? Gjerne 2 til 3 ganger i timen hvis du kan. Takk for rådene. Blir ryggen min bedre da? Ja, det hjelper mye på sikt. Litt bevegelse hver dag. Noen kollegaer står og jobber. Er det lurt? Det kan være bra, men variasjon er viktigst. Jeg har en ergonomisk stol hjemme. Det er flott. Bare husk å bruke den riktig. Jeg prøver å sitte rett, men glemmer det noen ganger. Mange gjør det. Sett gjerne en påminnelse. Det skal jeg gjøre. Hva med trening etter jobb? Enkle øvelser og turer ute hjelper kroppen. Jeg liker å gå ved Akerselva om kvelden. Perfekt. Frisk luft og lett aktivitet er veldig bra. Tusen takk for hjelpen og gode råd. Bare hyggelig, Ingrid. Lykke til med øvelsene. God morgen, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Hei, jeg vil gjerne kjøpe noe til frokost. Vi har mange ferske bakevarer her. Hva liker du? Jeg er veldig glad i rundstykker og søte bakverk. Rundstykker er alltid populære, spesielt om vinteren. Å ja, hvorfor det? Mange liker varme rundstykker når det er kaldt ute. Vi selger ofte kanelboller om vinteren også. Kanelboller høres deilig ut. Er de ferske i dag? Ja, vi baker dem hver morgen. Vil du ha en? Gjerne. Hva med sommeren? Hva selger dere mest da? Om sommeren liker folk friske bær og lysebrød. Bruker du lokale bær i baksten? Ja, vi får jordbær og blåbær fra gårder i nærheten. Så fint. Jeg elsker brød med blåbær. Blåbærbrød er veldig populært fra juni til august. Vi lager også eplekake om høsten. Vil det si at eplekake er best om høsten? Ja, norske epler er best da. Mange vil ha eplekake. Jeg har ikke smakt eplekaken deres ennå. Den er saftig og god. Jeg anbefaler å prøve et stykke. Takk for tipset. Hva liker barna best? Barn elsker boller med sjokolade hele året. Vi lager også små kaker til bursdager. Det høres ut som dere har noe for alle. Ja, vi prøver å ha litt til hver smak. Hva selger dere mest på høytider? I påsken er appelsinboller populære. Til jul baker vi pepperkaker og lussekatter. Jeg vil gjerne prøve en lussekatt neste gang. Det må du. Nå vil du ha kaffe til kanelbollen. Ja, gjerne. Tusen takk for all hjelpen. Det var bare hyggelig. Ha en fin dag. Hei, Kari. Vet du hvor viktig lesing er for barn? Ja, Ole. Jeg tror lesing hjelper barn å lære mye. Barn som leser, lærer nye ord hver dag. De får også bedre fantasi gjennom bøker. Jeg husker da jeg var liten, leste mamma mye for meg. Det var alltid hyggelig å sitte sammen med henne og lese. Jeg elsker også å lese barnebøker fra Norge. Barna våre liker eventyr fra Asbjørnsen og Moe. Ja, de eventyrene er spennende for både store og små. Synes du vi bør lese mer sammen som familie? Det tror jeg er lurt, kanskje en halvtime hver kveld. Da kan vi lage koselig stemning med te og puter.
Barn lærer også om følelser gjennom historier. De kan forstå andre mennesker og drømmer bedre. Lærer de også om Norge i bøkene, tror du? Ja, de lærer om norske byer og steder. Vår eldste sønn liker å lese om Oslo og Bergen. Jeg tror hun drømmer om å reise dit en dag. Bøker åpner en hel verden for barn. Det er som å reise uten å dra noen steder. Hva syns du er en god bok for barn, Ole? Jeg synes boken om Karsten og Petra er veldig fin. Barna ler mye når vi leser den sammen. Kanskje vi kan la barna velge bøker selv også. Da blir de mer interessert i å lese. God idé. Skal vi bruke biblioteket mer? De har mange barnebøker å låne. Ja, det er gratis og hyggelig å besøke biblioteket. Vi kan gå dit på lørdag, hva synes du? Det høres ut som en fin familietur, Kari. Da får barna våre leselyst og gode minner. Jeg gleder meg allerede til å lese sammen i kveld. Hei, Kari! Jeg ser du har fått solcellepaneler på taket. Hei, Ola. Ja, de ble installert denne uken. Så spennende. Var det vanskelig å få dem satt opp? Nei, det gikk ganske raskt. Firmaet gjorde alt på 2 dager. Det var effektivt. Hvorfor bestemte du deg for solceller? Jeg vil spare strøm og hjelpe miljøet. Det er et godt valg. Har du fått noen regning ennå? Ikke ennå, men jeg tror strømregningen blir lavere. Hvor mye tror du at du vil spare hver måned? Kanskje 500 kroner hvis det er mye sol. Det høres ut som en smart investering. Ja, og huset mitt er ofte i solen her i Trondheim. Har du hatt noen problemer med installasjonen? Nei, alt fungerte bra, de var veldig profesjonelle. Kan du bruke strøm fra solcellene direkte? Ja, jeg kan bruke strømmen til husholdningen. Overskuddet selges tilbake til strømnettet. Spennende. Kanskje jeg burde vurdere solceller også. Det anbefaler jeg, det føles bra å bruke ren energi. Hva med vinteren, får du nok sol da? Mindre, men systemet fungerer litt om vinteren også. Har du fått støtte fra kommunen for solcellene? Ja, jeg fikk litt støtte fra Trondheim kommune. Det er flott. Gjør naboene dine det samme? Noen har solceller, men ikke alle er interesserte ennå. Hvordan visste du hvilket firma du burde velge? Jeg spurte venner og leste omtaler på nettet. Jeg må si det ser moderne og fint ut på taket ditt. Takk, Ola. Jeg er fornøyd med hvordan det ble. Hva med vedlikehold? Er det mye jobb? Nei, man må bare vaske panelene noen ganger i året. Det høres ganske lettvint ut. Ja, det er enkelt. Vil du se systemet nærmere? Gjerne. Takk for at du forklarer, Kari. Hei, jeg er litt nervøs for å fly for første gang. Hei, det forstår jeg veldig godt, Anna. Har du fløyet mye før, Erik? Ja, jeg har reist med fly mange ganger. Hvordan føltes det din første gang? Jeg var også litt redd, men det gikk bra. Hva var du mest redd for? Jeg var redd for turbulens og å lette fra bakken. Ja, det er akkurat det jeg tenker på nå. Det er helt normalt. Fly er faktisk veldig trygge. Hva gjør du for å føle deg rolig? Jeg prøver å puste rolig og høre på musikk. Det er en god idé. Jeg liker også musikk. Ser du flyet gjennom vinduet? Det skal vi ta snart. Ja, det er stort. Tror du det kommer til å riste mye? Ofte er det bare litt risting under start og landing,
Og i luften er det stille der? Det er faktisk ganske stille oppe i luften. Hvor skal du reise i dag? Jeg skal til Bergen for å besøke familien min. Å, så hyggelig, jeg skal til Oslo på ferie. Oslo er en flott by med mange hyggelige folk. Jeg gleder meg, men er fortsatt litt spent. Det skjønner jeg. Husk å ta med en bok eller film. Ja, jeg har lastet ned noen filmer på mobilen. Perfekt. Da går tiden fortere på flyet. Har du noen tips for å ikke bli svimmel? Prøv å se rett frem og drikk litt vann. Takk, jeg tror det hjelper å snakke om det. Bare hyggelig, Anna. Du kommer til å klare det fint. Takk, Erik. Nå føler jeg meg litt roligere. Bare spør hvis du lurer på noe underveis. Det skal jeg gjøre. Takk for praten og lykke til i Bergen. Takk. God tur til Oslo, Anna. Du ser litt tankefull ut. Hva tenker du på? Jeg fant dette gamle bildet fra barndommen min. Og hvem er på bildet sammen med deg? Det er Erik, Lars og Mari, mine beste venner før. Hvor møtte du dem? Vi vokste opp sammen i Bergen. Er dere fortsatt venner i dag? Nei, vi har mistet kontakten dessverre. Så trist. Hva skjedde? Livet skjedde, tror jeg. Vi flyttet til forskjellige byer. Hvor bor de nå? Jeg tror Erik bor i Oslo. Lars flyttet til Trondheim. Jeg vet ikke hvor Mari er nå. Snakker du aldri med dem på telefon eller nett? Nei, vi skriver ikke lenger. Vi var bare små barn da. Det er lett å miste kontakt når man vokser opp. Ja, men jeg savner vennskapet vi hadde. Hva gjorde dere sammen da dere var barn? Vi spilte fotball i parken og syklet til sjøen. Det høres gøy ut. Hadde dere et favorittsted? Ja, vi likte å være ved Lille Lungegårdsvannet. Jeg kjenner det stedet. Veldig koselig. Vi spiste alltid is etter skolen der. Det gir gode minner, ikke sant? Ja, jeg blir glad av å tenke på de dagene. Du kan kanskje finne dem igjen på Facebook. Jeg har tenkt på det, men vet ikke hva jeg skal skrive. Du kan bare si hei og spørre hvordan de har det. Det er sant. Kanskje jeg burde prøve. Det er aldri for sent å bli venner igjen. Takk, det var fint sagt. Jeg skal prøve det. Du har jo gode minner, det er en fin start. Ja, minner fra barndommen varer lenge. Jeg håper du finner vennene dine igjen. Hei, jeg trenger noen deler til bilen min. Hei, selvfølgelig. Hvilken bil har du? Jeg har en Volkswagen Golf år 2015. Ok, hva slags deler ser du etter? Jeg trenger en ny frontlykt og et sidespeil. Er det venstre eller høyre sidespeil du trenger? Det er det høyre speilet på passasjersiden. Fint. Har du også bruk for andre deler? Ja, jeg trenger også en vindusvisker. Vil du ha en til fronten eller bakvinduet? Bare en til frontruten, takk. La meg sjekke lageret vårt. Vent litt her. Takk skal du ha, her er det mange deler. Ja, vi har mye. Folk kaster mange gamle biler. Syns du det er vanskelig å finne riktige deler? Noen ganger, men jeg kjenner systemet vårt godt. Så bra, hvor lenge har du jobbet her? Jeg har jobbet her i 10 år nå. Jeg liker å hjelpe folk med bilene sine. Det merker jeg, du er veldig hjelpsom. Takk, her er frontlykten du trenger. Og her er et høyre sidespeil til Golf. Flott, kan jeg få se vindusviskere også?
selvfølgelig. Her er noen alternativer. Disse ser bra ut, hva koster delene sammen? Totalt blir det 1200 kroner for alt. Det er greit. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både kort og kontanter. Supert, takk for hjelpen, Ola. Bare hyggelig, Ingrid. Ha en fin dag. Ha det bra, kanskje vi ses igjen. Det håper jeg. Velkommen tilbake. Hei, Line, er du klar til å pakke kofferten til Canada? Hei, Erik. Ja, jeg tror det. Hvor skal vi begynne? Vi bør ta varme klær. Det er kaldt i Canada nå. God idé. Jeg legger en tykk genser i kofferten. Bra. Jeg tar med skjerf og lue også. Trenger vi hansker, tror du? Ja, det er lurt. Jeg pakker mine nå. Så tar jeg også med mine hansker. Har du pakket ullsokker? Ikke ennå, takk for påminnelsen. Hva med sko? Skal vi ta vinterstøvler? Ja, jeg tror det er best. Mine er på gangen. Vil du ha paraply? Det kan regne mye i Vancouver. Ja, det er smart. Jeg legger en i kofferten. Trenger vi badetøy? Kanskje det er et basseng? Kanskje. Jeg tar med en badedrakt for sikkerhets skyld. Husk tannbørste og tannkrem. De er allerede med. Jeg er alltid forberedt. Har vi pass og billetter? Ja, jeg har dem i vesken min. Bra, Line. Trenger vi adapter til laderen? Ja, det tror jeg. Jeg pakker 2 adaptere. Vil du ha med kameraet ditt? Ja, jeg vil ta mange bilder i Canada. Skal vi pakke litt snacks til reisen? God idé. Jeg tar med nøtter og sjokolade. Vi må ikke glemme solbriller. Sant, solen kan være sterk selv om det er kaldt. Hva med bøker? Skal vi ta med 1 eller 2? Ja, jeg vil lese på flyet. Jeg tar med en bok. Da tar jeg også med en bok. Det blir hyggelig. Er kofferten full nå, eller har vi plass til mer? Vi har litt plass til ekstra klær, tror jeg. Flott, da er vi nesten klare til reisen. Oi, det er virkelig varmt i dag, Hans. Ja, Maria, solen steker bilen vår, kjennes ut som et badstue. Hvorfor er det alltid kø på E18 i ferien? Alle skal til Sørlandet, tror jeg. Typisk norsk sommer. Jeg savner litt sjøbris akkurat nå. Vinduet hjelper ikke mye, bare varm luft kommer inn. Kan du sjekke hvor langt det er til Kristiansand? Mobilen sier fortsatt 2 timer. Å, det tar lang tid. Godt vi har kaldt vann med oss i hvert fall. Vil du ha litt vann? Jeg har en flaske her. Takk, Maria, det hjelper litt mot varmen. Har du på deg solkrem? Sola er sterk bak ruten. Ja, jeg smurte meg før vi dro hjemmefra i Oslo. Hva med deg, Hans? Ble du rød i ansiktet? Kanskje litt. Jeg glemte å smøre meg i dag. Du må passe på huden din, vet du. Jeg vet, mandlene mine tåler ikke så mye sol. Er du sulten? Jeg pakket noen brødskiver. Gjerne, jeg liker din ost- og skinkematpakke. Her, ta en bit, den er fortsatt kald. Takk. Trafikken rører seg litt nå. Bare et par meter, det går sakte i dag. Vi får bare være tålmodige, ferien har begynt. Kanskje vi kan høre på litt musikk? God idé. Sett på den sommerlisten fra i fjor. Den med Astrid S og Kygo, den gir god stemning. Ja, da føles det litt mer som ferie. Se, barna i bilen ved siden av vinker til oss. Hei, små venner. Folk er glade i dag, tross alt.
Sommer betyr glede, selv med lange køer. Og om noen timer er vi fremme ved stranda. Da hopper vi i havet med en gang, Hans. Hei, for et fint vær i dag. Hei, ja, solen skinner virkelig. Er du herfra, eller er du på besøk? Jeg bor her i byen. Og du? Jeg flyttet hit for 1 år siden. Så hyggelig. Trives du her? Ja, det er veldig rolig og vakkert her. Jeg liker å gå tur i naturen rundt byen. Ja, landskapet er fantastisk. Har du noen favorittsteder i området? Ja, elven er veldig fin om våren. Jeg går ofte langs stien ved vannet. Det høres koselig ut. Er stien lang? Nei, bare noen kilometer. Perfekt for en ettermiddag. Jeg liker også å besøke torget. Torget er alltid livlig på lørdager. Hva selges på torget? Du finner grønnsaker, frukt og hjemmelaget brød. Det må jeg prøve neste gang. Du bør også besøke kafeen ved kirken. Der serverer de gode kaker og kaffe. Takk for tipset. Jeg elsker kaffe. Du kan møte mange hyggelige folk der. Er det noen spesielle tradisjoner her? Ja, vi har en fest i juni med musikk og dans. Det høres gøy ut. Deltar mange folk? Ja, nesten hele byen kommer. Jeg må være med i år. Takk for informasjonen. Bare hyggelig. Kanskje vi ses der. Gjerne. Jeg heter Erik forresten. Hyggelig, Erik. Jeg heter Ingrid. Hyggelig, Ingrid. Ha en fin dag videre. Takk, det samme til deg. God morgen. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Hei. Leiligheten min ble brutt inn i natt. Å nei, det var leit å høre. Når oppdaget du det? Jeg kom hjem i morges 7 og så det da. Hva var det første du så da du kom inn? Døren var åpen, og det var rot overalt. Var det noen hjemme da innbruddet skjedde? Nei, jeg var hos min søster i Drammen i natt. Hva tror du har blitt stjålet? Jeg ser at laptopen min og TV-en mangler. Det ser ut som noen har tatt smykkene mine også. Har du en liste over de tapte tingene? Ja, jeg har skrevet ned alt jeg mangler. Veldig bra. Kan jeg få se listen? Ja, her har du den. Takk. Skal vi fylle ut et anmeldelsesskjema sammen? Ja, det er fint. Jeg trenger litt hjelp med å fylle det ut. Selvfølgelig. Hva er fullt navn og adresse? Mitt navn er Erik Johansen. Jeg bor i Oslo sentrum. Kan du fortelle meg adressen din, vær så snill? Ladegårdsgata 5, 0567 Oslo. Når dro du hjemmefra i går? Jeg gikk hjemmefra 6 i går kveld. Så du, eller hørte du noe rart før du dro? Nei, alt var normalt. Ingen lyder eller mistenkelige folk. Har du forsikring på tingene dine? Ja, jeg har innboforsikring hos Gjensidige. Bra. Vi samarbeider ofte med forsikringsselskapene. Tror du politiet kan finne igjen tingene mine? Vi gjør vårt beste. Vi skal undersøke saken nøye. Kan vi ta noen fingeravtrykk i leiligheten din? Ja, det kan dere. Når kommer dere? En patrulje kan komme i ettermiddag. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig, Erik. Vi tar kontakt snart. Hei, Karin. Hva lager du i dag? Hei, Erik. Jeg skal lage lasagne i dag. Lasagne? Jeg har aldri laget det før. Det er enkelt. Jeg kan vise deg trinn for trinn. Så bra. Hva trenger vi først?
Først trenger vi kjøttdeig, løk og hvitløk. Vi må også ha tomatsaus, ost og pastaplater. Har du alt det her på bordet? Ja, alt ligger klart. Vi begynner med kjøttdeigen. Skal jeg hakke løken for deg? Ja takk, hakk løken i små biter. Sånn, ferdig med løken. Hva nå? Nå steker vi kjøttdeig og løk i panna. Hvor lenge skal det steke? Cirka 5 minutter til det er gyllent. Så tilsetter vi tomatsaus og rører godt. Skal vi salte og pepre også? Ja, litt salt og pepper gir god smak. Hva gjør vi videre? Nå skal vi legge alt lagvis i formen. På hvilken måte lager vi lagene? Først saus, så pastaplater, så kjøtt og ost. Gjenta dette til formen er full. Skal vi avslutte med ost på toppen? Ja, alltid mye ost på toppen til slutt. Ser godt ut. Skal den rett i ovnen nå? Sett formen i ovnen på 200 grader. Hvor lenge skal den stå i ovnen? I cirka 30 minutter til toppen er gyllen. Tusen takk for hjelpen, Karin. Bare hyggelig, Erik. Lasagne er min favoritt. Jeg gleder meg til å smake på lasagnen din. Det gjør jeg også. Det blir kjempegodt. Hei, velkommen. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Hei, jeg vil gjerne kjøpe en pakke sigaretter, takk. Selvfølgelig. Hvilket merke pleier du å kjøpe? Jeg vil ha Marlboro, om dere har det. Ja, vi har Marlboro. Hvor mange pakker vil du ha? Bare én pakke, takk. Og jeg trenger også en lighter. Vil du ha en vanlig lighter eller en elektronisk? En vanlig lighter er bra for meg. Her er en rød lighter. Går det bra? Ja, rød er fint. Takk så mye. Var det noe mer du ville ha? Ja, jeg vil gjerne se på noen magasiner også. Vi har nye ukeblader på hyllen her borte. Takk. Jeg ser etter et fotballmagasin. Her er siste utgave av Josimar. Vil du ha den? Ja, perfekt. Jeg tar det magasinet. Så flott. Er det noe annet du trenger? Jeg tror det er alt for i dag, takk. Skal jeg pakke alt sammen for deg? Ja, takk. Det er veldig snilt av deg. Ingen problem. Har du medlemskort hos oss? Nei, jeg har ikke det. Er det gratis? Ja, det er gratis og gir deg rabatter. Det høres bra ut. Kan jeg få et medlemskort? Selvfølgelig. Jeg trenger navnet ditt, vær så snill. Jeg heter Anders Larsen. Takk, Anders. Skal jeg registrere deg nå? Ja, gjerne. Hva får jeg i rabatt? Du får 5% rabatt på alle blader og magasiner. Veldig bra. Tusen takk for hjelpen i dag. Bare hyggelig. Ha en fin dag videre, Anders. Takk det samme til deg. Ha det bra. Hei, jeg har et problem med mobilen min. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Skjermen min er knust, se her. Å, jeg ser det. Hvordan skjedde det? Jeg mistet den på gulvet hjemme. Uff da, det er fort gjort. Hvilket merke er det? Det er en Samsung Galaxy. Har du prøvd å slå den på etter at skjermen knuste? Ja, den fungerer, men skjermen er svart. Da må vi nok bytte skjermen. Hvor mye koster det å skifte skjerm her? Det koster 1800 kroner å bytte skjerm hos oss. Ok, hvor lang tid tar det? Det tar vanligvis en time eller 2. Kan jeg vente her, eller må jeg komme tilbake senere? Du kan vente her, vi har en sofa og kaffe.
Supert, jeg tar gjerne en kopp kaffe. Selvfølgelig. Vil du ha sukker eller melk? Gjerne litt melk, takk. Da setter jeg i gang med reparasjonen nå. Takk, jeg setter stor pris på hjelpen. Bare hyggelig. Bor du her i Oslo? Ja, jeg bor på Grünerløkka. Å ja, det er et koselig område. Ja, jeg liker det veldig godt. Er dette første gang du må fikse mobilen? Nei, det har skjedd en gang før. Skjer ofte når man er uheldig. Ja, jeg er litt klumsete noen ganger. Nå er jeg snart ferdig, det gikk raskt. Så bra, jeg gleder meg til å bruke mobilen igjen. Da er skjermen byttet, og mobilen er som ny. Tusen takk, du er veldig dyktig. Bare hyggelig. Ha en fin dag videre. Takk i like måte. Ha det bra. Så hyggelig å gå tur med deg, Erik. Hvordan har du det? Takk, Ingrid. Jeg har det bra. Og du? Jeg har det fint. Hadde du en god ferie? Ja, ferien var veldig fin. Jeg besøkte Bergen. Å, Bergen. Var været bra der? Det regnet litt, men solen skinte også noen dager. Hva gjorde du i Bergen da? Jeg gikk mye i byen og besøkte Bryggen. Jeg tok mange bilder av de gamle husene. Bryggen er så koselig. Spiste du noe god mat? Ja, jeg spiste fersk laks på en liten restaurant. Det høres deilig ut. Prøvde du skillingsboller? Ja, de var søte og veldig gode med kaffe. Reiste du alene, eller var du sammen med noen? Jeg reiste sammen med min søster, Maria. Så hyggelig. Likte Maria Bergen også? Ja, hun elsket byen. Vi gikk på Fløyen sammen. Fløyen har så flott utsikt. Tok dere banen opp? Ja, vi tok Fløibanen til toppen, og gikk ned igjen. Og hvordan var hotellet dere bodde på? Hotellet var lite, men veldig koselig, og sentralt. Var det dyrt å spise ute i Bergen? Litt dyrt, men vi fant noen rimelige kaféer. Hva gjorde dere ellers på ferien? Vi gikk på akvariet, og så mange rare fisker. Jeg liker akvariet. Så du pingvinene der? Ja, de var morsomme. Og svømte fort. Fint. Kjøpte du noen suvenirer? Jeg kjøpte et lite postkort og en magnet. Det passer jo fint på kjøleskapet hjemme. Absolutt. Nå har jeg lyst på flere ferier. Hvor vil du reise neste gang da? Kanskje til Trondheim? Jeg har aldri vært der. Det høres spennende ut. Si ifra om du trenger tips. Hei, hvordan har du det i dag? Hei, jeg har det bra, takk. Og du? Det går fint med meg også. Hva gjør du her alene? Jeg venter på søsteren min, men hun er forsinket. Har du mange søsken? Ja, jeg har 2 søstre og 1 bror. Å, så hyggelig. Er dere nære? Ja, vi er ganske nære. Vi bor
alle i Oslo. Det er fint. Hva heter søsteren din? Hun heter Ingrid. Hun er den eldste av oss. Har hun barn? Ja, han har en sønn som heter Emil. Så koselig. Er Emil liten? Nei, han er 7 år gammel. Spiller han fotball, kanskje? Ja, han elsker fotball. Han spiller hver uke. Hva med broren din, hva gjør han? Broren min, Martin, studerer ved universitetet. Hva studerer han? Han studerer historie på Universitetet i Oslo. Det høres interessant ut. Ja, han liker å lese gamle bøker. Hva med foreldrene dine? Mamma heter Anna, og pappa heter Per. De bor i Bergen, men de besøker oss ofte. Er dere sammen i høytidene? Ja, vi feirer jul sammen i Oslo hvert år. Det må være koselig med stor familie. Ja, jeg elsker familien min veldig mye. Liker dere å dra på tur sammen? Ja, vi går ofte på tur i marka. Jeg liker også å gå tur. Kanskje vi kan gå sammen en dag? Det hadde vært hyggelig. Vi kan invitere familien min også. Supert. Jeg gleder meg allerede. Hei, doktor. Jeg føler meg ikke så bra i dag. Hei. Hva slags symptomer har du, Lise? Jeg har vondt i halsen og hodet. Har du også feber? Ja, jeg har hatt feber i 2 dager. Hvor høy er temperaturen? Den var 38,6 i går kveld. Har du hoste eller sår hals? Ja, jeg hoster litt, og halsen er sår. Det er vanskelig å svelge. Føler du deg trøtt eller sliten? Ja, hele kroppen er tung. Har du mistet matlysten? Ja, jeg har ikke lyst på mat. Har du vært forkjøla nylig? Nei, ikke de siste ukene. Har noen i familien vært syke? Min sønn var syk i helga. Hadde han samme symptomer som deg? Han hadde bare litt feber og rennende nese. Jeg vil gjerne undersøke halsen din. Kan du si A for meg, Lise? Halsen ser rød ut. Det er hovne mandler. Jeg skal måle temperaturen din nå. Ok, det går bra. Temperaturen er 38,4 grader. Hva tror du det kan være? Det kan være en halsinfeksjon. Jeg vil anbefale hvile og mye vann. Trenger jeg medisiner? Hvis det ikke blir bedre, kan du få antibiotika. Takk, doktor. Skal jeg bli hjemme fra jobb? Ja, bli hjemme til du føler deg bedre. Hei, er det ledig her?
Ja, bare sett deg. Jeg heter Ingrid. Hyggelig, Ingrid. Jeg er Erik. Så, hva liker du å gjøre på fritiden, Erik? Jeg liker å spille fotball. Jeg spiller med venner hver uke. Kult. Jeg har prøvd fotball, men jeg er ikke så flink. Det gjør ikke noe. Det viktigste er å ha det gøy. Sant. Jeg liker å lese bøker og gå turer i skogen. Åh, det høres avslappende ut. Hvor går du tur? Ofte i Bygdøy. Der er det så rolig og fint. Jeg har aldri vært der. Kanskje jeg vil prøve det? Ja, det anbefales. Hva slags bøker liker du? Jeg leser mest krimbøker. Hva med deg? Jeg liker romaner, men jeg leser også litt poesi. Poesi er vakkert. Har du en favorittforfatter? Jeg liker Henrik Ibsen. Han er veldig kjent i Norge. Ja, jeg måtte lese Et dukkehjem på skolen. Samme her. Det var interessant, men litt vanskelig. Jeg er enig. Norsk litteratur kan være krevende. Helt klart. Liker du å høre på musikk også? Ja, jeg elsker musikk. Jeg spiller litt gitar. Så kult! Jeg spiller piano, men bare litt. Vi kunne spilt sammen en dag. Ja, kanskje vi kan det? Hvilken musikk liker du? Jeg liker rock og litt jazz. Hva med deg? Jeg hører mye på pop, særlig nordiske artister. Har du en favorittartist? Astrid S. Hun har så fine sanger. Enig. Hun er veldig flink. Hva gjør du ellers for å slappe av? Litt gaming på kvelden, eller en film med venner? Det høres hyggelig ut. Ja, spesielt etter en lang skoledag her på universitetet. Hei, jeg vil gjerne bestille time hos tannlegen. Hei, selvfølgelig. Hva heter du? Jeg heter Thomas Larsen. Hyggelig, Thomas. Har du vært her før? Nei, dette er mitt første besøk her. Da skal jeg opprette en ny profil for deg. Kan jeg få fødselsdatoen din? Ja, den er 12. april 1990. Takk. Hva er grunnen til besøket? Jeg har tannverk og trenger sjekk. Det skjønner jeg. Er det akutt? Det gjør vondt, men jeg klarer meg. Vi har ledig tid på fredag. Passer det? Fredag passer bra for meg. Vil du ha time på morgenen eller ettermiddagen? Helst på morgen, hvis mulig. Hva med 9:00? Det høres veldig bra ut. Da setter jeg opp time for deg 9:00 fredag. Ønsker du en påminnelse på SMS? Ja, det hadde vært fint. Hva er mobilnummeret ditt?
Det er 932 55221. Takk. Skal tannlegen vite om allergier? Nei, jeg har ingen allergier. Fint. Har du andre ønsker for timen? Nei, jeg vil bare få sjekke tann. Alt i orden. Doktor Andersen vil hjelpe deg. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig. Vi ses på Frada. Ha en fin dag videre. Takk, det samme til deg. Hei, Anna. Så hyggelig å se deg igjen. Hei, Erik. Det er så lenge siden sist. Ja, virkelig. Hvordan har du det? Jeg har det bra, takk. Og du? Jeg har det fint. Jobben tar mye tid, men det går. Jobber du fortsatt i Oslo? Ja, jeg jobber på kontor i sentrum. Det må være travelt. Er det mye stress? Litt, men jeg liker kollegaene mine. Det hjelper mye. Hva gjør du på fritiden? Jeg pleier å gå tur i marka. Du da? Jeg liker å lese bøker og møte venner. Det høres koselig ut. Drikker du mye kaffe nå? Ja, jeg bestilte akkurat en kopp til. Jeg også. Denne baren har god kaffe. Det er fint her på terrassen i dag. Ja, solen varmer, og det er ikke for kaldt. Er det lenge siden du har vært her? Ja, jeg har ikke vært her på et år. Baristaen huska meg faktisk fra før. Så hyggelig. Kjenner du mange her i byen? Jeg har noen gamle venner fra studietiden. Bor du fortsatt i samme leilighet? Nei, jeg flytta til Majorstuen i fjor. Det er et fint område, nærme alt. Ja, det er lett å ta trikken til sentrum. Savner du å bo i Trondheim? Litt, men Oslo er spennende. Jeg er enig. Det skjer mye her. Kommer du hit ofte etter jobb? Av og til, spesielt når været er bra. Vi burde møttes oftere her. Ja, det må vi virkelig gjøre. Det er hyggelig. Hei, unnskyld, kan du hjelpe meg? Hei! Ja, selvfølgelig. Hva trenger du hjelp med? Jeg finner ikke gaten min. Hvor er gate B12? Gate B12 er rett fram og til venstre. Tusen takk. Er det langt dit? Nei, det tar bare noen minutter å gå. Så bra. Flyet mitt går til Bergen. Bergen er en fin by. Skal du dit på ferie? Nei, jeg skal besøke familien min der. Det høres koselig ut. Reiser du ofte? Nei, dette er min første flytur på 2 år. Velkommen tilbake til flyplassen, da. Takk. Kan jeg kjøpe kaffe etter sikkerhetskontrollen? Ja, det er flere kaféer nær gate B. Perfekt. Finnes det en minibank her? Ja, du finner en minibank til høyre etter heisen. Takk.
Må jeg vise passet mitt nå? Du trenger bare boardingkort og ID nå. Flott. Kontrollørene er litt streng, sant? Ja, de må være nøye. Det er jo for alles sikkerhet. Skjønner. Når starter ombordstigningen til Bergen? Ombordstigning begynner ca. 30 minutter før. Å ja. Klokka er snart 12. Jeg har god tid. Ja, du kan slappe av litt først. Vet du om det er gratis wifi her? Ja, bare logg inn på Oslo Lufthavn Wi-Fi. Super. Jeg skal sende en melding til søsteren min. Hils til henne fra oss på flyplassen. Det skal jeg gjøre. Kan jeg stille ett spørsmål til? Selvfølgelig. Spør i vei. Er det vannfontene i nærheten? Ja, det er en vannfontene ved toalettene. Takk for all hjelpen. Du har vært veldig snill. Bare hyggelig. Ha en fin tur til Bergen. Hei, jeg vil gjerne leie en pedalbåt. Hei, så hyggelig. Hvor lenge vil du leie? Jeg tenkte 1 time. Er det mulig? Ja, selvfølgelig. En time går fint. Flott. Hvor mye koster det for 1 time? Det koster 200 kroner for 1 time. Ok, det er helt greit. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både kort og kontanter. Perfekt. Her er kortet mitt. Takk. Kortet ditt fungerer. Vil du ha kvittering? Ja, takk. Gjerne kvittering. Her er kvitteringen din. Pedalbåten er ved brygga. Takk. Skal jeg ta på redningsvest? Ja, det er påbudt med redningsvest. Hvor finner jeg redningsvestene? De henger på veggen bak deg. Supert. Finns det vester i min størrelse? Ja, vi har flere størrelser. Vil du jeg hjelper deg? Ja, gjerne. Jeg er litt usikker på hvilken jeg skal velge. La meg se. Denne burde passe bra til deg. Takk for hjelpen. Er pedalbåten enkel å bruke? Ja, den er lett å bruke. Du bare tråkker på pedalene. Er det lov å ta med seg noe å drikke ombord? Ja, det går fint. Bare ikke glassflasker, takk. Skal jeg levere nøklene når tiden er ute? Nei, du trenger ingen nøkler. Bare kom innom disken. Veldig bra. Hvor stor er innsjøen egentlig? Den er cirka 2 kilometer lang. Takk for informasjonen. Er det mye fugler her? Ja, du kan ofte se ender og svaner. Så koselig. Kanskje jeg tar bilder også? Det anbefaler jeg. Utsikten er vakker i dag. Tusen takk for hjelpen. Nå gleder jeg meg. Kos deg på vannet. Jeg er her hvis du trenger noe. Kan du gi meg løken, Erik? Selvfølgelig, Anna. Her er løken. Takk. Skal jeg kutte den i små biter? Ja, det blir best. Jeg kan kutte paprikaen.
Fint. Vil du ha rød eller gul paprika? Jeg liker rød paprika best. Hva med deg? Jeg liker også rød paprika. Den er søtere. Skal vi lage pasta til middag i dag? Ja, pasta høres godt ut. Vil du koke den? Gjerne. Hvor mye pasta trenger vi, tror du? Kanskje 300 gram? Barna er også sultne. Det er sant. Jeg setter vannet på nå. Vil du ha litt hvitløk i sausen, Erik? Ja, gjerne. Hvitløk gir god smak. Jeg skal presse et par fedd, da. Bra. Jeg vasker salaten i mellomtiden. God idé. Skal vi lage dressing også? Ja. Litt olivenolje og sitron, kanskje? Perfekt. Jeg liker sitron på salaten. Hvor er pepperkvernen, Anna? Den står på hylla ved siden av saltet. Fant den. Vil du smake på sausen snart? Ja, gjerne. Den lukter kjempegodt. Smak, så sier du hva som mangler. Kanskje litt mer oregano? God idé. Jeg tilsetter litt ekstra. Så flink du er til å lage mat, Erik. Takk, Anna. Vi er et bra team. Jeg gleder meg til å spise sammen. Jeg også. Familien vår liker fersk mat. Dette blir en koselig middag. Ja, la oss dekke bordet sammen etterpå. Hei, Per. Takk for at du kommer på besøk. Hei, Ingrid. Hyggelig å være her. Hvordan har du det? Jeg har det litt vanskelig, egentlig. Hvorfor det? Liker du ikke den nye leiligheten? Jeg trodde jeg skulle trives her, men jeg savner mitt gamle sted. Hva savner du mest fra det gamle hjemmet ditt? Jeg savner naboene mine og den rolige gaten. Her er det så mye støy fra bilene ute. Ja, jeg kan høre litt trafikk nå. Det er vanskelig å sove om natten. Veldig irriterende. Soverommet ditt vender ut mot veien, ikke sant? Ja, det gjør det. Jeg hører alt som skjer. Det er slitsomt. Har du prøvd ørepropper? Ja, men det hjelper bare litt. Hvordan er nabolaget ellers? Folk her er hyggelige, men jeg kjenner ingen enda. I mitt gamle nabolag kjente jeg alle. Det tar tid å få nye venner. Jeg vet det, men jeg føler meg litt ensom. Kanskje du kan bli med på noen aktiviteter her? Det er yoga på mandager i huset. Jeg vurderer å prøve det. Det høres bra ut. Hva med leiligheten selv? Liker du den? Den er fin og moderne. Jeg liker kjøkkenet. Det er lyst. Ja, det ser veldig koselig ut der. Takk. Men stua er litt mindre enn før. Det kan være vanskelig å venne seg til små rom. Ja. Jeg savner å ha
stor plass til å invitere venner. Du kan alltid ha små sammenkomster her. Du har rett. Jeg må bli vant til det. Det tar tid, Ingrid. Gi deg selv litt rom. Takk, Per. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig. Jeg kommer gjerne tilbake snart. Hei, Ingrid. Det er lenge siden sist vi satt sammen her. Hei, Erik. Ja, denne parken minner meg om da vi var små. Husker du da vi mata endene i dammen der borte? Ja, vi brukte alltid å ta med gammelt brød hjemmefra. Mamma sa at endene likte brød, men vet du, det er ikke bra for dem. Nei, jeg så det på TV. Nå gir folk mais eller erter i stedet. Vi lærte mye med å leke ute, synes jeg. Husker du hvor mye vi klatra i det store treet bak oss? Klart jeg husker det. Jeg falt nesten ned en gang. Du fikk plaster på kneet, men du gråt ikke. Pappa sa alltid, det går bra. Og så lo han. Vi delte alltid sjokolade på benken etterpå. Tror om barna i dag også gjør sånne ting? Kanskje. Men mange sitter mer inne nå og spiller spill. Ja, vi hadde ikke smarttelefoner, bare fantasi. Jeg likte best å være på tur med deg og familien din. Turer til hytta på fjellet var alltid morsomme. Jeg husker første gang vi lagde snømann sammen. Den snømannen fikk gulrotnese og skjerf fra farmor. Vi tok alltid bilder foran den gamle hytta. Det er typisk norsk å dra på tur hele året. Ja, pappa sa, ut på tur, aldri sur. Det sier mamma også fortsatt. Syns du vi har forandret oss mye siden da? Kanskje litt. Vi er eldre, men jeg føler meg fortsatt som barn. Noen ganger savner jeg de enkle dagene. Meg også. Men det er fint å kunne mimre sammen. Parken har jo ikke forandret seg så mye, egentlig. Nei, det gamle eiketreet står der ennå. Tror du vi kommer hit når vi er gamle også? Det håper jeg virkelig. Vi har mange minner her. Ja, og vi kan fortelle barnebarna våre om alt vi gjorde. Hei, Ola. Skal vi bygge en trehytte i dag? Hei, Ingrid. Ja, det kan vi gjøre. Det blir gøy. Jeg har alltid drømt om en hytte i det store treet her. Dette treet er perfekt. Det er både sterkt og gammelt. Vi trenger planker, spiker og kanskje noen tau. Jeg har sett noen gamle planker i garasjen. Bra. Har vi nok verktøy til å starte nå? Vi har sag, hammer og målebånd. Det holder. Hvordan skal vi komme oss opp i treet? Vi kan lage en stige først. Det er trygt. Smart! Jeg liker å være høyt oppe og se utover hagen. Det er koselig å sitte i trær om sommeren i Norge.
Ja, og vi kan ta med kakao og lese bøker der. Kanskje vi kan sove i hytta en natt når den er ferdig? Det høres morsomt ut. Husker du speiderleiren i fjor? Ja, vi sov i telt. Nå kan vi sove i vår egen hytte. Vi må bygge en liten benk og et bord også. Selvfølgelig. Hva med vindu? Litt lys er fint. God idé! Vi kan bruke gammel plast som vindu. Vet du, mange norske barn bygger trehytte om sommeren. Virkelig? Jeg visste ikke at det var så vanlig. Ja, det er typisk å leke ute når solen skinner. Denne hagen er perfekt for mange utendørsaktiviteter. Vi kan invitere venner hit når hytta er ferdig. Ja, grillfest og brettspill. Det blir hyggelig. Ingrid, hvilke farger vil du male hytten i? Kanskje grønn og hvit? Da passer den inn i trærne. Enig. Det blir litt som de små hyttene på fjellet. Vi må også lage et lite skilt med navn på hytta. Ja, hva skal vi kalle den? Lykkehytta, kanskje? Perfekt navn. Jeg gleder meg til å starte byggingen. Jeg også, Ingrid. La oss sette i gang snart. Hei, unnskyld, kan du hjelpe meg med bussen? Hei! Ja, selvfølgelig. Skal du ta denne bussen? Ja, jeg er turist og litt usikker. Hvordan betaler jeg? Du kan bruke kontanter eller et reisekort. De fleste bruker en app, men kontanter går bra. Hva heter appen? Appen heter Ruterbillett. Veldig enkel å bruke. Takk. Kan jeg betale med bankkort på bussen også? Nei, vanligvis kan man ikke det. Kun kontanter ombord. Ok. Hvor ofte går bussen til sentrum? Det kommer en buss hvert 10. minutt på hverdager. Super. Hvilken side av veien skal jeg stå på? Du må stå her. Bussen til sentrum stopper her. Flott. Hvor mange stopp er det til sentrum? Det er 6 stopp fra denne holdeplassen til sentrum. Hvor lang tid tar turen? Det tar omtrent 15 minutter med lite trafikk. Må jeg trykke på stopp-knappen for å gå av? Ja, trykk på knappen når du nærmer deg ditt stopp. Er det lett å se hvor vi er underveis? Ja, det står navnet på stoppet inni bussen. Hvilket stopp heter sentrum? Det heter Jernbanetorget. Det er ganske stort. Er det turistinformasjon på Jernbanetorget? Ja, du finner det rett ved siden av bussholdeplassen. Trenger jeg billett til barna mine? Barn under 6 år reiser gratis i Oslo. Det er bra å vite. Når kommer neste buss? Neste buss kommer om ca. 4 minutter. Flott! Kan jeg kjøpe billett hos sjåføren? Ja, bare si hvor du skal, så ordner sjåføren det. Tusen takk for hjelpen. Du er veldig snill. Bare hyggelig. Velkommen til Oslo. Håper du får en fin dag.
Hei, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, Erik. Jeg har det fint, takk. Du ser litt tankefull ut. Er alt bra? Ja, det går greit. Jeg tenkte bare på kunstløp. Å ja. Du har slutta med kunstløp, ikke sant? Ja, jeg slutta etter en skade i kneet mitt. Det må ha vært vanskelig for deg. Det var veldig trist. Jeg elsket å trene hver uke. Hvor lenge har du drevet med kunstløp? Jeg begynte da jeg var 20 år gammel. Jeg trente nesten hver dag i mange år. Det er imponerende. Du må ha vært flink. Takk, Eirik. Det var mye hardt arbeid. Hvordan skada du kneet ditt? Jeg falt da jeg hoppa på isen under en trening. Det gjorde veldig vondt, og jeg måtte på sykehuset. Ble det bedre etterpå? Eller har du fortsatt vondt? Det er bedre nå, men jeg kan ikke gå på skøyter lenger. Det er leit å høre. Savner du å konkurrere? Ja, konkurranser var spennende og morsomme. Nordmenn liker kunstløp, men ski er nok mer populært. Ja, det er sant. I Norge elsker mange å gå på ski. Går du på ski også, Ingrid? Ja, av og til går jeg på langrenn om vinteren. Men kunstløp var alltid noe spesielt for meg. Savner du vennene dine fra kunstløpkurset? Ja, vi hadde det gøy sammen i hallen. Har du fortsatt kontakt med noen av dem? Noen ganger sender vi meldinger, men ikke ofte. Det er godt å ha minner fra gode tider. Ja, jeg er takknemlig for alt jeg lærte. Du er sterk, Ingrid. Kanskje du kan lære bort kunstløp? Det har jeg faktisk tenkt på. Kanskje en dag. Hei, Ingrid. Hva lager du til middag i dag? Hei, Lars. Jeg lager en stor grønnsakssalat. Det ser godt ut, men hvor er kjøttet? Jeg spiser ikke kjøtt lenger. Jeg er blitt vegetarianer. Oi, når bestemte du deg for det? For omtrent 6 måneder siden. Hvorfor ville du slutte å spise kjøtt? Jeg tenker mye på miljøet og dyrene. Visste du at kjøttproduksjon gir mye CO2? Ja, jeg har hørt om det, men det er vanskelig å slutte. Jeg forstår det. Det kan ta tid å venne seg til. Hva savner du mest med å ikke spise kjøtt? Noen ganger savner jeg pølser. Spesielt på 17. mai. Ja, pølser på 17. mai er en tradisjon. Men nå prøver jeg vegetariske pølser. De er overraskende gode. Jeg har aldri prøvd det. Smaker de likt? Ikke helt, men de er veldig gode på sin måte. Savner du ikke kjøttkaker og brun saus? Litt. Men jeg lager gode grønnsaksboller i stedet. Jeg vet ikke om jeg klarer å slutte med kjøtt. Jeg er så vant til å spise kjøtt
kjøtt til middag. Det er helt greit. Det er ditt valg. Noen velger å spise mindre kjøtt. Ikke slutte helt. Sant? Kanskje jeg kan ha kjøttfrie dager? I Norge har mange grønnsaker sesong om sommeren. Da er det ekstra lett å lage gode retter uten kjøtt. Ja, norske jordbær og tomater smaker så godt. Hva er din favorittrett uten kjøtt? Jeg elsker rødbetsuppe og linsegryte. Det høres spennende ut. Kanskje jeg kan prøve? Hvis du vil, kan jeg lage mat til oss en dag. Ja, takk. Kanskje jeg blir litt mer vegetarisk? Hei, god morgen. Er dette inngangen til museet? Hei! Ja, velkommen til Oslo Kunstmuseum. Takk. Jeg ønsker å kjøpe en billett. Kan du hjelpe meg? Selvfølgelig. Vil du ha billett til voksen eller student? Jeg er voksen. Hvor mye koster en billett? En voksenbillett koster 120 kroner. Kan jeg betale med kort? Ja, du kan betale med kort eller kontanter. Fint. Hva kan jeg se på museet i dag? Vi har utstilling om Edvard Munch denne måneden. Spennende. Jeg liker Munchs malerier veldig godt. Du vil nok like Scream-rommet. Det er veldig populært. Hvor ligger det rommet? Det er i 2. etasje, til venstre etter trappen. Takk. Er det andre interessante utstillinger her? Ja, vi har også en skulpturpark i 1. etasje. Kan jeg ta bilder under besøket mitt? Du kan ta bilder uten blits, men ikke i Scream-rommet. Det skal jeg huske. Har dere en kafé her? Ja, kaféen ligger bak resepsjonen. God kaffe. Det høres bra ut. Jeg liker å drikke kaffe etterpå. Mange besøkende gjør det samme, spesielt på lørdager. Hvor lang tid varer et vanlig besøk? De fleste bruker omtrent 2 timer i museet. Perfekt. Er det noen omvisninger i dag? Ja, en guidet tur starter klokka 13 ved hovedinngangen. Det passer bra. Kan jeg bli med uten ekstra kostnad? Guidetur er inkludert i billettprisen. Flott. Jeg vil gjerne være med på turen klokka 13. Her er billetten og et kart over museet. Takk for hjelpen. Jeg gleder meg til å se utstillingene. Bare hyggelig. Ha en fin dag på museet. Takk, det skal jeg. Ha en god dag du også. Hei, Anders. Jeg må fortelle deg om min reise til India. Hei, Ingrid. Hvordan var turen din? Jeg likte veldig India. Og virkelig? Jeg hadde faktisk noen problemer der. Det var veldig varmt, og jeg ble syk. Åh, nei. Hva skjedde? Fikk du turistmage? Ja, dessverre. Jeg lå mye på hotellrommet.
Det er synd, Ingrid. Jeg hadde motsatt opplevelse. Jeg elsket maten, og folk var veldig hyggelige. Hvor var du i India? Jeg var mest i Delhi. Jeg reiste rundt i Jaipur og Agra, ikke bare Delhi. Kanskje jeg burde reist litt mer, ikke bare hovedstaden. Jeg følte meg ofte litt alene og forvirret. Det er vanlig. India er veldig forskjellig fra Norge. Visste du at India har over 20 offisielle språk? Nei, det visste jeg ikke. Det er imponerende. Folk snakket ofte hindi med meg, jeg forstod ingenting. Engelsk fungerer nok best der. Snakket du engelsk? Ja. Men noen snakket ikke engelsk i det hele tatt. Jeg lærte noen enkle ord på hindi. Namaste for hei. Namaste, det sa jeg også. Men folk lo litt av uttalen min. Det skjer ofte, men de setter pris på at du prøver. Syns du ikke det var mye støy og trafikk? Jo, veldig. Jeg brukte ørepropper mange steder. God idé. Jeg savna roen hjemme i Oslo. Var det ikke vanskelig å spise med hendene? Litt i starten, men det ble morsomt etter hvert. Maten smaker litt bedre med hånda enn med skje. Kanskje jeg gir India en ny sjanse en dag? Hvis jeg reiser igjen, vil jeg se Taj Mahal. Å ja, Taj Mahal er fantastisk. Veldig romantisk sted. Takk for at du deler de gode minnene dine, Anders. Bare hyggelig. Kanskje vi kan dra sammen neste gang? Det hadde vært fint. Da kjenner jeg meg tryggere. Vi kan planlegge turen sammen. Det blir bra. Hei, Anna. Takk for at du vil ta en kaffe med meg i dag. Selvfølgelig, Erik. Hva vil du snakke om? Jeg skal snart bli pappa, og jeg er litt nervøs. Gratulerer. Når er termin? Om 2 måneder. Tiden går så fort nå. Ja, det gjør den. Første barnet er veldig spesielt. Har du noen råd til meg? Det viktigste er å være tålmodig og snill. Babyer gråter mye i starten. Det er helt normalt. Jeg er redd for å gjøre feil. Alle gjør feil. Ingen er perfekte foreldre. Spør om hjelp hvis du trenger det. Er det vanlig å be om hjelp fra familien? Ja, familie støtter ofte mye i Norge. Besteforeldre liker å passe barnebarn. Hva med søvn? Jeg hører man sover lite. Det stemmer, men du venner deg til det. Har du noen tips for å få sove mer? Sov når babyen sover, selv på dagen. Det hjelper veldig. Hvordan balanserte du jobb og familie? Det kan være vanskelig. Snakk åpent med partneren din. Dere må dele på oppgavene hjemme. Godt råd, Anna. Er det vanlig at fedre tar pappaperm? Ja, mange tar pappaperm i Norge nå.
Du kan få flere uker hjemme med barnet ditt. Det vil jeg gjerne. Jeg vil være der fra start. Det er supert for både deg og babyen. Hva var det beste med å bli mamma for deg? Å se barnet utvikle seg hver dag. Første smil, første steg. Det er magisk. Nå gleder jeg meg enda mer. Takk for praten. Bare hyggelig, Erik. Lykke til. Du klarer det. Hei, jeg heter Ingrid. Jeg er klar for turen til Australia. Hei, Ingrid. Jeg heter Erik. Jeg skal være guiden din. Hyggelig å møte deg, Erik. Hva skal vi gjøre først? Først skal vi fly til Sydney. Reisen tar omtrent 20 timer. Oi, det er en lang reise. Blir vi slitne? Ja, kanskje litt, men vi har tid til å hvile på hotellet. Hva skjer etter vi har sovet litt i Sydney? Neste dag skal vi på bytur. Vi besøker operahuset. Jeg har sett bilder av operahuset. Det ser vakkert ut. Ja, det er et ikon i Australia. Vi tar også ferge på havna. Er det dyr i byen? Jeg håper å se en kenguru. I byen ikke, men vi drar til en dyrepark for å se dem. Åh, så spennende. Kan vi klappe kenguruer der? Ja, absolutt. Og du kan også se koalaer. Koalaer er så søte. Hvor lenge blir vi i Sydney? Vi er der i 3 dager. Etterpå reiser vi til Cairns. Hva gjør vi i Cairns? Der besøker vi Great Barrier Reef. Vi skal snorkle. Tøft. Jeg har aldri snorklet før. Det er trygt. Guidene forklarer alt før vi starter. Ser vi mange fargerike fisker der? Ja, og kanskje skilpadder. Korallrevet er unikt. Hvor mange dager blir vi der? Vi har 2 dager i Cairns. Du får tid både til å slappe av og utforske. Blir det tid til å handle suvenirer? Selvfølgelig. Det er mange markeder og små butikker. Kan jeg ringe hjem fra Australia? Ja, men husk tidsforskjellen. Australia ligger 9 timer foran. Det må jeg huske. Hva gjør vi siste dag? På siste dag har vi en avslutningsmiddag sammen. Det høres koselig ut. Jeg gleder meg til å smake maten. Australsk kjøttpai og fersk sjømat er populære retter. Takk for at du forklarte alt, Erik. Jeg gleder meg veldig. Bare hyggelig, Ingrid. Dette blir en flott reise. Hei! Trenger du hjelp med tallerkenene der? Hei. Ja, gjerne. Har du oppvaskmiddel? Ja, jeg har litt. Her, vær så god. Takk. Jeg heter Morten. Hva heter du? Hei, Morten. Jeg heter Ingrid. Koselig å møtes her. Hyggelig å møtes, Ingrid. Liker du camping? Ja, jeg elsker å campe.
Det er så fredelig her. Jeg er enig. Naturen rundt er veldig fin. Ja, og lufta er så frisk om kvelden. Hvor lenge har du vært her på campingen? Vi kom i går. Hva med deg? Vi har vært der i 3 dager allerede. Det er flott. Har du gjort noen turer? Ja, jeg gikk en tur til vannet tidligere i dag. Var vannet kaldt? Jeg vil gjerne bade i morgen. Det var litt kaldt, men veldig forfriskende. Jeg liker å bade i sjøen, selv om det er kaldt. Det er typisk norsk å bade uansett temperatur. Ja, norskene elsker naturen og friluftsliv. Har du vært på mange campingplasser før? Bare noen få. Dette stedet er favoritten min. Skjønner. Jeg liker at det er så stille her. Og de har alltid varmt vann i dusjene. Det er sant. Varmt vann gjør camping mye bedre. Har du en campingvogn eller et telt? Jeg har et grønt telt. Hva med deg? Vi har campingvogn. Det er mer komfortabelt. Ja, det er deilig med litt ekstra plass. Barn liker ofte camping. Har du barn med? Nei, bare kona og jeg denne gangen. Da blir det rolig og hyggelig. Det liker jeg også. Nå er oppvasken ferdig. Takk for hyggelig prat. Takk sjøl, Morten. Ha en fin kveld videre. Hei, Maria. Hvordan går det i dag? Hei, Erik. Jeg har det bra, takk. Og du? Jeg har det fint. Jeg hørte du jobber som frivillig nå. Ja, jeg er frivillig i en forening her i byen. Så spennende. Hva slags forening er det? Det er en hjelpeforening for eldre mennesker. Å, så fint. Hva gjør du der? Jeg besøker eldre og hjelper dem med små oppgaver. Gir du dem mat? Eller snakker du mest med dem? Jeg gjør begge deler. Mange liker å prate litt. Noen er ensomme og setter pris på besøk. Det høres viktig ut. Når startet du der? Jeg begynte for 3 måneder siden, i mars. Er det mange frivillige i din forening? Ja, vi er cirka 15 personer. Jobber dere sammen, eller hver for dere? Vi jobber mest alene, men møtes ofte her. Er du frivillig hver uke? Ja, jeg er her 2 ganger i uken. Får du opplæring før du begynner? Ja, vi hadde et lite kurs først. Vi lærte om omsorg og god kommunikasjon. Hva liker du best ved å være frivillig? Jeg liker å hjelpe andre og møte nye folk. Kjenner du noen eldre du besøker spesielt godt? Ja, jeg besøker ofte en dame som heter Ingrid. Hun forteller morsomme historier fra Oslo i gamle dager. Så hyggelig! Lærer du noe fra henne?
Ja, jeg lærer mye om norsk kultur og tradisjoner. Norge faktisk blant de landene med mest frivillighet. Det visste jeg ikke. Det flott å vite. Tror du jeg også kan bli frivillig her? Selvfølgelig, Erik. Jeg kan vise deg hvordan. Takk, Maria. Det vil jeg gjerne prøve en dag. Se på dette bildet fra skoleturen til Bergen. Jeg husker den turen som om det var i går. Vi var så spente på å reise med toget. Ja, og jeg husker første gang vi så fjellene. Det regnet mye, men vi hadde det kjempegøy. Lærer Hansen fortalte oss morsomme historier. Du ble så våt da båten spruta vann. Ja, hele klassen lo av meg. Husker du akvariet vi besøkte? Selvfølgelig. Pingvinene var så søte. Du kjøpte den blå luen i suvenirbutikken. Den har jeg faktisk fortsatt. Vi spiste skillingsboller på Bryggen. Skillingsboller faktisk en kjent bergensk bakst. Jeg visste ikke at du kunne så mye om Bergen. Turen lærte meg mye, faktisk. Mange i Norge drar på klassetur til Bergen. Det fordi byen har så mye historie og fin natur. Jeg husker jeg ble venn med Kristin på den turen. Hun bor fortsatt i Oslo, gjør hun ikke? Jo, vi møtes av og til. Takket være skoleturen. Liker du fortsatt å reise med tog? Ja, jeg elsker å se ut av vinduet på toget. Bergensbanen sies å være en av de vakreste togreisene. Visste du at tunnelen på banen over 8 kilometer lang? Nei, det ante jeg ikke. Kult å vite. Jeg burde ta en ny tur sammen en dag. Det hadde vært hyggelig. Kanskje med familien? Ja, barna våre kunne leke der vi lekte. Vi kan besøke akvariet igjen. Denne gangen håper jeg du ikke blir så våt. Ja, det lover jeg ikke. Det nettopp det jeg liker med deg, bror. Husker du dette spillet, Markus? Vi spilte det ofte før. Ja, Ingrid. Jeg trodde vi hadde mistet denne gamle konsolen. Nei, jeg fant den på loftet forrige uke. Utrolig. Denne kontrollen føles så liten nå. Jeg enig. Da vi var barn, så var den stor for oss. Klarer du fortsatt å hoppe over alle hindrene? Jeg skal prøve, men fingrene mine trege nå. Jeg husker hvor sint jeg ble når jeg tappte. Du kastet nesten kontrollen en gang, husker du? Ja, mamma sa alltid rolig. Det bare et spill. Det var alltid så koselig i stua vår etter skolen. Vil du starte, eller skal jeg prøve først? Du kan starte. Jeg ser på lærer igjen. Ok, det så mye nostalgisk musikk. Musikken minner meg om barndommen vår i Bergen.
Ja, hver gang jeg hører den, tenker jeg på deg. Visste du at dette spillet kom ut i 1992 i Norge? Nei, jeg trodde det var nyere. Tiden går raskt. Har du spilt andre gamle spill i det siste? Nei, dette er det eneste jeg har funnet. Det er morsomt hvor enkle gamle spill var. Nå er spillene vanskeligere, med bedre grafikk. Men disse gamle spillene har en spesiell sjarm. Jeg blir alltid glad av å spille dette med deg. Husker du den gangen vi slo toppscoren sammen? Ja, vi jubla så høyt at pappa kom løpende. Han blir med og spilte, selv om han aldri vant. Pappa trykker alltid på feil knapp. Ja, han var ikke veldig flink, men morsom. Nå må jeg prøve. Kanskje jeg slår din rekord? Lykke til. Jeg heier på deg. Sånn som før. Takk, Ingrid. Dette gir meg mange gode minner. Meg også. Jeg håper vi alltid kan ha slike stunder. Hei, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, Lars. Jeg har det bra. Litt trøtt etter skituren. Du ser glad ut. Er det gøy å stå på ski i dag? Ja, veldig. Jeg elsker snøen her i Hemsedal. Du er flink på ski nå. Har du alltid kunnet det? Nei, faktisk lærte jeg å stå på ski som voksen. Virkelig. Wow. Var det vanskelig å begynne? Ja, det var litt skummelt i starten. Jeg falt ofte, men ga ikke opp. Nå går det bedre. Hva fikk deg til å starte med ski så sent? Min venninne inviterte meg på påsketur til Geilo. Jeg ville være med, så jeg bestemte meg for å lære det. Det er kult. Mange nordmenn lærer som barn. Ja, jeg vet. Derfor følte jeg meg litt rar først. Ikke alle vokser opp med ski. Bra du prøvde. Takk, Lars. Jeg tok et skikurs for nybegynnere. Instruktøren var veldig tålmodig og hjelpsom. Det høres bra ut. Hva lærte du først? Vi lærte å bremse, svinge og stå riktig i bakken. Jeg brukte mye tid i den lille barnetraseen, faktisk. Smart. Har du fått noen vinterfavoritter nå? Ski og varm kakao etterpå. Selvfølgelig. Kakao er best etter en lang skitur. En norsk tradisjon. Ja, og sitte foran peisen etterpå. Nå drømmer jeg om å prøve langrenn også. Det burde du. Langrenn er populært i hele Norge. Jeg har hørt det er bra trening. Ja, det styrker både ben og hjerte. Kanskje du kan bli med neste gang? Det vil jeg gjerne. Vi kan lære av hverandre. Det høres hyggelig ut. Takk for praten, Lars. Takk sjøl. Skal vi bestille mer kaffe? Ja, det hadde vært godt. Jeg betaler denne gangen. Hei, Ingrid. Tusen takk for at du kom i dag.
Hei, Ole! Gratulerer med det nye huset ditt! Takk. Jeg er veldig spent, men litt usikker også. Jeg forstår. Å renovere kan være utfordrende. Jeg har aldri pusset opp før. Hvor bør jeg starte? Kanskje du skal begynne med kjøkkenet først? God idé! Dette kjøkkenet trenger litt farge. Lyse farger gjør rommet større og lysere. Hvilken farge brukte du i ditt kjøkken, Ingrid? Jeg valgte lysegrå vegger og lyseblå skap. Det høres fint ut. Hvor lang tid tok det? Ikke så lenge. Vi brukte 2 uker på å male. Renoverte du bare kjøkkenet, eller mer? Vi la nytt gulv i stua også. Norske hjem har jo ofte tregulv. Det er populært her. Tregulv er flott. Er det dyrt å legge nytt gulv? Det kan koste litt, men det er verdt det. Hva slags gulv anbefaler du for stuen? Eikelaminat er slitesterkt og ser naturlig ut. Skal jeg leie håndverkere, eller gjøre det selv? Småjobber kan du klare selv. Gulv kan være vanskelig. Kanskje jeg prøver å male først, så ser jeg. Det er lurt. Husk å lufte godt når du maler. Godt tips, Ingrid. Hva med vinduer? Bør jeg bytte dem? Hvis de er gamle, sparer nye vinduer strøm. Strøm er dyrt i Norge om vinteren. Ja, du kan få støtte for å bytte til energieffektive vinduer. Det visste jeg ikke. Hvordan søker jeg støtte? Sjekk Enova sine nettsider. De har jo info. Takk, Ingrid. Jeg føler meg mye tryggere nå. Bare hyggelig, Ole. Spør hvis du trenger mer hjelp. Jeg inviterer deg når huset er ferdig. Det gleder jeg meg til. Lykke til med oppussingen. Hei! Jeg heter Ingrid. Er dette din seng? Hei, Ingrid. Nei, min seng er øverst. Jeg heter Lars. Hyggelig å møte deg, Lars. Hvor kommer du fra? Jeg er fra Bergen. Og du? Jeg kommer fra Oslo. Er du ny her på hostellet? Ja, jeg kom i går kveld. Hva med deg? Jeg har vært her i 2 dager. Jeg liker atmosfæren her. Enig. Fargerike rom gjør alt litt hyggeligere. Ja, det er sant. Har du reist mye i Norge før? Litt. Jeg var i Tromsø i vinter. Veldig kaldt. Å, så spennende! Så nordlys også? Ja, det var fantastisk. Har du sett det noen gang? Nei, dessverre. Kanskje en dag. Du burde prøve, altså. Det er magisk. Så glad jeg kan prate norsk her. Det hjelper meg å lære. Ja, øvelse gjør mester. Jeg kan hjelpe deg å praktisere. Takk. Har du noen favorittsteder i Bergen? Ja, du må se Bryggen. Det er på UNESCO sin liste. Ja, jeg har hørt om det. Veldig gamle bygninger, sant?
Helt riktig. Det er fra middelalderen. Har du planer i dag? Ikke egentlig. Kanskje utforske byen litt. Kanskje vi kan gå sammen etterpå? Det høres hyggelig ut. Vi kan ta en kaffe også. Ja, gjerne. Kan du anbefale et sted? Det finnes et lite bakeri rett rundt hjørnet. Elsker skolebrød. Er de gode her? Veldig gode. Skolebrød er klassisk norsk. Ja, jeg lærte det er vanlig på kaffepauser. Stemmer. Vil du møtes i resepsjonen klokka 2? Perfekt. Gleder meg. Jeg også. Ses snart, Ingrid. Ses snart, Lars. Hei, Anna. Hva gjør du med alle disse bøkene? Hei, Erik. Jeg har begynt å studere igjen. Studere? Nå? I en alder av 35? Ja, det stemmer. Jeg ville lære noe nytt. Spennende. Hva studerer du egentlig? Jeg studerer psykologi på Universitetet i Oslo. Hvorfor akkurat psykologi? Jeg har alltid vært nysgjerrig på mennesker. Og jeg vil hjelpe folk med problemer. Det er veldig fint, Anna. Var det vanskelig å starte igjen? Ja, litt. Jeg var nervøs første dag på skolen. De fleste studentene er yngre enn meg. Føler du deg annerledes blant dem? Noen ganger. Men jeg har mer livserfaring. Det er sant. Livserfaring er verdifullt. Takk, og nå lærer jeg noe nytt hver dag. Er det mye å lese og gjøre lekser? Ja, det er mange bøker og oppgaver. Hva syns du om Universitetet i Oslo? Det er veldig fint. Og biblioteket er stort. Jeg liker å sitte der og lese. Visste du at universitetet er Norges eldste? Ja, det ble grunnlagt i 1811, ikke sant? Helt riktig. Det stemmer. Jeg har også fått mange nye venner. Det er bra. Savner du arbeidet ditt av og til? Litt. Men jeg trives med studiene. Jeg vil kanskje jobbe som rådgiver senere. Det passer deg sikkert. Du er god til å lytte. Takk, Erik. Det betyr mye for meg. Lykke til med eksamen og videre studier. Tusen takk. Det er hyggelig å ha støtten din. Hei, velkommen til din første dykketime. Jeg heter Ingrid. Hei, Ingrid. Jeg heter Marius. Jeg er litt spent. Det er helt normalt. Har du dykka før, Marius? Nei, dette er min første gang. Flott! I dag skal vi ha et prøvedykk, et introduksjonsdykk. Vi starter helt rolig fra brygga, her i sola. Det høres bra ut. Hva skal jeg gjøre først? Først skal vi ta på utstyret. Våtdrakt, maske og finner. Det virker mye, men jeg gleder meg.
Jeg hjelper deg med alt utstyret. Det er enkelt. Takk, det er veldig betryggende. Du kan puste helt normalt gjennom regulatoren. Hvis du vil stige opp, bruk denne ventilen på vesten. Må jeg være en god svømmer for å dykke? Nei, du behøver ikke å være svømmer. Du flyter. Visste du at Norge har vakre kystområder for dykking? Nei, det visste jeg ikke. Og det må være spennende her. Her rundt Oslofjorden ser vi ofte krabber og småfisk. Kult! Hva gjør jeg hvis jeg får vann i masken? Da ser jeg på deg og hjelper deg. Du blåser ut med nesen. Ok, er det vanskelig å puste under vann? Nei, noen synes det er rart først, men det går raskt over. Hvor lenge skal vi være under vann? Vi dykker cirka 20 minutter i dag. Ganske grunt. Jeg holder deg i hånda hvis du blir usikker. Det er bra. Jeg føler meg trygg med deg. Flott! På slutten tar vi bilder her på brygga. Det høres gøy ut. Kan jeg bevege meg fritt under vann? Ja, men følg meg hele tiden. Sikkerhet først. Skal vi se mange fisk? Det kommer an på, men ofte svømmer makrell her. Dette blir spennende. Er det mange som prøver dykking i Norge? Ja, dykking blir mer populært hvert år her. Klar, Marius? La oss starte med å ta på vesten din. Ja, jeg er klar. Tusen takk for hjelpen, Ingrid. Hei, jeg leter etter en ny sykkel. Kan du hjelpe meg? Hei, selvfølgelig. Jeg hjelper gjerne til. Hva slags sykkel ser du etter? Jeg er ikke sikker. Jeg trenger en sykkel til bybruk. For byen anbefaler jeg en hybridsykkel. Ønsker du å sykle til jobb? Ja, jeg vil bruke sykkelen til jobb hver dag. Da er det viktig med en komfortabel og lett sykkel. Jeg er også opptatt av pris. Har dere rimelige modeller? Ja, vi har flere gode alternativer, mellom 4000 og 9000 kroner. Vil du ha sykkel med gir, eller uten? Jeg tror gir er best. Det er mange bakker i byen. Det stemmer. Bergen, for eksempel, har mange bakker. Ja, jeg bor faktisk i Bergen. Mye regn også. Da bør du ha skjermer og gode bremser. Hva slags bremser anbefaler du til regnvær? Skivebremser fungerer veldig bra når det er vått. Koster det mye ekstra? Ikke så mye nå. Det er vanlig på mange sykler. Sykkelen min bør også ha kurv. Jeg handler ofte mat. Ingen problem. Vi kan montere kurv foran. Takk. Hva med hjelm? Er det påbudt i Norge? Det er ikke påbudt for voksne, men veldig lurt å bruke. Da vil jeg kjøpe hjelm også. Har dere forskjellige farger? Ja, vi har mange farger og stiler. Prøv gjerne noen her. Jeg liker blå. Kan jeg prøve denne hjelmen?
Selvfølgelig. Den passer fint til deg. Tusen takk. Hvor ofte må jeg vedlikeholde sykkelen? Sjekk luft i dekkene og kjeden hver måned. Hva om jeg får punktering? Du kan komme hit, vi hjelper deg å reparere. Så flott. Tilbyr dere også service på vinteren? Ja, vi har åpent hele året og tilbyr vintersjekk. Perfekt, det høres trygt ut. Hva heter du forresten? Jeg heter Ole. Bare spør hvis du lurer på noe mer. Takk, Ole. Du har vært veldig hjelpsom i dag. Det var en lang tur. Jeg er ganske sliten nå. Ja, jeg også. Men utsikten var fantastisk på toppen. Virkelig. Fjellene her er så vakre om sommeren. Enig. Jeg heter Erik, forresten. Hva med deg? Hyggelig å møte deg, Erik. Jeg heter Ingrid. Hyggelig, Ingrid. Har du vært her før? Nei, det er mitt første besøk i denne hytta. Samme her. Jeg pleier vanligvis å gå i Jotunheimen. Og Jotunheimen? Det er flott der, har jeg hørt. Ja, det er Norges høyeste fjell, Galdhøpiggen. Ligger der. Oi, det visste jeg ikke. Har du besteget det fjellet? Ja, en gang. Men det var mye snø. Selv om det var juli. Det høres spennende ut. Jeg liker eventyr. Hva fikk deg til å velge denne stien i dag? Jeg så bildet på nettet, og utsikten lokka meg. Bra valg, og hytta er veldig koselig nå etter turen. Ja, veldig. Lukten av treverk og peisen er så hyggelig. Og det er fint å slappe av etter å ha gått så langt. Drikker du ofte kakao etter vandring? Ja, kakao smaker best i fjellet, synes jeg. Jeg også. Skal vi bestille 2 kopper nå? God idé. Jeg tror de har hjemmelaget kake også. Norsk eplekake, kanskje? Det ville vært deilig. Eplekake er typisk i fjellhytter. Varm og søt. Jeg har hørt mange bringer kortspill på slike turer. Ja, det er vanlig. Spiller du kortspill? Litt. Kabale og vriotter er mine favoritter. Kanskje vi kan spille sammen senere? Gjerne. Det blir hyggelig å spille og prate mer. Har du flere turer planlagt rundt her? Ja, i morgen vil jeg prøve stien mot innsjøen. Jeg har hørt det er flott der. Spesielt i solnedgang. Da tar jeg med kamera for å ta bilder av utsikten.